elsker nystekt jærbakst, og det vet jeg at det mange flere enn meg som gjør også. Og da kanskje lunka, luftige veteboller full av rosiner og kardemomme noe av det som står aller høyest på lista. Det skal jeg bake i dag. Den oppskriften her veldig inspirert av Morten Sjakenda, bakeren i Loms oppskrift, rett og slett fordi at den knallgod. Jeg starter med 750 gram vetemel, som jeg har oppe i bakebollen her. Så har jeg 100 gram med sukker. Så tar jeg en pakke med gjær. Her er den røde typen, den som er beregnet for søte deier. Du kan bruke tørrgjær også. Funker helt fint. Bare smuldre det rett oppi her, fordi at jeg skal elte den så lenge. Så skal jeg ha en halv teskje med salt. Og så skal jeg ha kardemomme. Nå har jeg brukt helt kardemomme, som jeg bare har knust oppi den lille morten her. Du kan bruke tørka også, som du kjøper på glass. Du får litt mer smak av her oppi. Og så har jeg 4,5 dl med melk. Så setter jeg bare på den, og så setter jeg den på den laveste hastigheten. Og så skal den få lov til å stå sånn i 12 minutter. Men skal ikke være noe smør i den delen her, har du kanskje røkket og bekymret deg for. Men det skal det være. Det skal jeg ha i nå. Tenk på, jeg skal vise, for nå skjer, nå har altså den elta i 12 minutter. Den skikkelig fin, men den ikke så veldig glansfull. Men det skal jeg få til nå. Nå har jeg delt opp 100 gram med smør. Det kjøleskapskaldt. Så bare har jeg det oppi her. Og så skal den eltes videre i 8 minutter. Smøret elta inn i en sånn 6-7 minutter, så det nesten helt elta inn, og da skal jeg ha i rosiner. De har ligget i kokende vann i en 10 minutter tid. Da får vi ordentlig satte rosiner i bollen. Så da har jeg bare hellet ut det vannet. Og så skal de rosinene få lov til å elte med de siste 1-2 minutter. Nå er den ferdig. Den kjempeblank og smidig. Rosinerne inne. Og så lukter det allerede innmari godt, for det lukter smør og det lukter kardemomme. Nå skal herren her få lov til å stå til heving i 3/4 til time. Før vi skal bake ut bolla. Men i godt fjernsynskjøkkenstil så har jeg allerede en bolledeig her. Se på den fantastiske deigen her. Den har fått lov til å stå under plastfolien nå i en times tid. Skal jeg bare ta så drysse et helt tynt lag med vetemel over. Og så tar vi ut den her nå. Sånn. Skal jeg bare ta så elt den deigen sammen. En gang sånn, før jeg deler den opp i 16, cirka like store biter. I og med at herre deigen så god å jobbe med, så trenger jeg nesten ikke noe mel på bordet. Bare ruller jeg ut dem, får dem til å bruke tommeltotten sånn. Så at du får liksom stramme bollen, øve, sånn at du får brukt både høyre og venstre hånd. Over på et bakepapir kledd stekebrød. Nå skal jeg bare dekke herre bollen med et klede, og så skal de få lov til å heve til sånn cirka dobbelt størrelse. Det tar en halvtimes tid. Og så setter jeg på stekeovnen i mellomtida på 225 grader. Bollene ferdig hevet, og før vi steker dem, så skal jeg bare pensle dem med et piskeegg. Sånn at jeg får sånn skikkelig
skikkelig gyllen og fin skorpe når de ferdig stekt. Ferdig penslet, inn I stekeovn, 225 grader, den forvarmet det. 14 minutter har bollene stått inne, og nå lukter det altså så utrolig godt her. Så her. Fantastisk fine boller, om jeg så skal se det selv. Så blanke. Og så det. De veier nesten ingenting, vet du. Og nå må jeg jo dessverre vente noen minutter da, før jeg kan prøvesmake. Jeg gleder meg veldig.